Hei og velkommen til denne kortvideoen i Mat 110 Statistikk 1. I denne kortvideoen så skal vi ta for oss et totalt sannsynlighet og utlede og rettferdiggjøre den setningen og forstå hvor den kommer fra. Addisjonssetninger og komplementsetninger er to viktige og fundamentale setninger. Og her i denne videoen så skal vi se på en tredje setning, som sagt heter setningen om total sannsynlighet. Vi starter med en begivenhet A og splitter den opp i to deler. Det er hovedideen i forbindelse med å utlede setningen om total sannsynlighet. Så om vi har en begivenhet A, så splitter vi den opp i to. Der vi har for eksempel et Venn-diagram som ser sånn ut. Så kaller vi denne for A og denne for B. Så ser vi det at A, det kan splittes opp i dette området her. Røde området pluss det blå området. Og det er det samme som det røde området her, det er det samme som A og B nått. Eller det området her nå, som er overlappsområdet mellom A og B, altså A og B. Når vi innser det faktum ved hjelp av Venn-diagrammet nederst i figuren, så tar vi nå bare sannsynligheten P på begge sider av denne ligningen av stjerne. Ta sannsynligheten P på begge sider av ligningen av stjerne. Da får vi P av A er lik P av A, altså en stor parentes, A og B nått, eller A og B. Nå kommer vi til det andre og siste kritiske steget i utledning av total sannsynlighet, nemlig å innsjå det faktum at det røde området her nå, og det blå området her, de overlapper ikke. De overlapper akkurat ikke. Det betyr at de er disjunkt. Altså A og B nått, og A og B er disjunkte. Og da vet vi at for disse to begivenheter så gjelder da den spesielle addisjonssetningen. Spesielle addisjonssetning. Så la oss bruke det på venstre side her. Og da vet vi at den spesielle addisjonssetningen sier at vi kan ta summen av den ene pluss summen av den andre. Fordi at dette her er en eller-sannsynlighet. Og da vet vi fra den spesielle addisjonssetningen at sannsynligheten av to disjunkte eller sannsynligheter, det er det samme som summen av sannsynligheter. Altså, P av A er lik sannsynligheten for den ene, A og B nått, pluss sannsynligheten for den andre. Og da er vi ferdig. Dette her, denne setningen kalles setning om total sannsynlighet, og den skal vi bruke mye i dette kurset.